Hun har en leieboer, det er det som er en polsk leieboer, og så er hun, og det som er, altså, hun har dårlig råd, det er ikke noe sånn over, hun er tekstilkunstner, og de har dårlig råd. Og det som er interessant for å undersøke en sånn relasjon, for det er en av få relasjoner som er rent økonomisk, altså i forhold mellom kolleger eller kjæreste, eller er det veldig mange ting som er i spill, eller vennskap og sånn, men når du har en leieboer, så er det rene, liksom altså, 1000 kroner mer for den ene, 1000 kroner mindre for den andre, og man skal ikke bli kjent eller det der. Det i tilfellet en sånn luksus man kan tillate seg da. Og det, derfor så er det en veldig interessant, men også sårbar situasjon. Og dette er, hun har polsk leieboere, og da kan jeg godt si at det har jeg hatt i alle år. Jeg har hatt mange typer leieboere, men jeg har også hatt polske, eller ja. Og sånn, slik at det er ikke virkelighetslitteratur, det er en roman basert på masse erfaring, men det er det som interesserte meg først og fremst ved det, og som jeg har opplevd liksom selv, det var hvordan den følelsen, når i denne situasjonen så er det noen som slutter å betale, den følelsen av at det var en form for sånn forbrytelse mot «dette er mitt, det er mitt». På en måte som jeg jo ikke selv kunne like at jeg ble sånn da, så lurer jeg på om vi har det forholdet, fordi både i Sverige og Danmark er det mye vanligere å leie. Man kan et helt liv, men i Norge er det veldig vanlig å eie. Og den følelsen av å eie, den ble så sterk i meg, og jeg la jo da Alma ta ut over den og utforske den. Og jeg opplever jo ikke henne bare som sympatisk i den situasjonen da, altså at hun... Men det er en følelse av at det er en grenseoverskridelse som nesten oppleves kroppslig. Du bor her, og uten å betale, det er mitt hus, ikke sant? Mm. Ja, for dette er jo... Det starter med at man tenker at Alma har endelig fått kjøpt seg et hjem, en tømmerhus, og nå liksom kan leve via seg til det som er, hun er mest interessert i. Og hun er jo en... middelalderende, en kvinne litt opp i 50-årene, barna, døtrene er voksne, de er til stede, men ikke sånn griper så direkte inn i livet henne, så hun skal nå, hun er jo liksom besatt av, veldig opptatt av å ja, men, lage... I sin kunst så kan hun være, jeg tror hun holder, nei, lenge siden jeg skrev den, men altså, jeg tror hun holder på å lage et bilde til grunnloven, eller kvinnelig stemmerett, eller noe sånt. Altså veldig opptatt av det politisk korrekte, og også på dyp av seg selv, føler at hun er et engasjert menneske som er opptatt i sånn. Og derfor så stemmer det ikke med hennes eget bilde av seg selv, når hun kommer i en sånn konflikt som blir så emosjonelt sterk for henne da. Og det blir når den konflikten topper seg med leier. Ja, når hun leier ut til det... som til slutt blir, hun blir jo bare kalt den polske. Til å begynne med er det jo en familie, en mann, en kvinne og en datter. Og så forsvinner mannen til Polen av ulike grunner, og så blir hun bare den polske. Og Alma blir jo bare mer og mer opptatt av både huset og utleie og strøm og strømregningen og måten hun vasker tøy på. Skal det rense tak? Og grennen blir jo helt besatt av liksom...